rocks. Hallo, oi. Oi, det er litt kjevt. Hallo, velkommen til Pissbrekk nummer 13, den 13. delen av Pissbrekk-serien. I dag har jeg med en gjest, nemlig Johannes Aas. Det er meg. Du kjenner han kanskje fra filmer som Cupsong med alt. Han er ikke fra mer. Ganske gøy. Vi har en gledelig nytt. Jim er tilbake. Vil du helst tikket konfetti eller prompet glitter? Jeg vil kanskje ha prompet glitter. Prompet glitter, fordi for det første så lukter det ikke glitter. Nei. Og for det andre så er det jævlig irriterende å hikke. Ja, herregud. Men... Ja. Ja, så liksom når du promper så liksom blir det sånn æsj, men hvis du gjør det så bare... Ja. Hvis du skulle velge blant jenter, hvem? A, den rare typen. B, den snille typen. Eller C, den hyggelige typen. Jeg velger D, den elektriske typen. Ja. Du er elektrisk. Jeg får støt når jeg tenker på det. Den uhyggelige typen, da. Ja, jeg elsker uhyggelige typen. Fise. Fise. Murdrocks, det var ikke jeg som skrev sukepikken min, det var broren min, og jeg elsker YouTube-kanalen din. Keep up and fuck haters. Tusen takk. Grønn potet. Ha-ti-mo. Ha-ha-lol. Hæ? Grønn potet! 5 utropstegn. Hva er din favorittfilm, og hvorfor, sjef? It's pretty good. It's pretty good. Det er ingen som kaller det sånn. Kan vi bli sammen? Vicky og Odde på Insta. Jeg tror han spør deg. Åja. Ah, ok. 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 Du, bøkken min. Kødda har ikke en. Du altså! Du er elektrisk! Har du vært med på UKM? Ja. Han kom videre til landsmestringen. Jeg gjorde det. Fant jeg den puta der? Kan du blande bakepulver og sitron, eller å prøve å smake på det? Det smaker drit. Nice, please, hør på Marcus og Martinius. Hør på. Er det en å spise bakepulver? Eller er det det? Marcus. Oi. Er ikke det litt for små for de damene? Der er 10, de der er 18. Ja. Og der er 40. Ok, så du det? Se nå, se på armen. Hun bare går. Hun bare går vekk. Æsj, 10-åringen taper. Martinus, den lukter på den! Jeg er alt for gammel. En kaffe med vørterøl. For å liksom... Hei, det er ikke noe alkohol her. Det er 10 år siden. Det er alkoholfri. Vi må passe på. Nå kan jeg kjøpte vørterøl! Drikke et glass vann! Han var ikke en av de kule, så det er derfor han henger med de to. Stakar. Det der er det kleineste! Den er påfett! Den er påfett! Jeg kruser ned mot stranda! Hva skal jeg si da? Jo. Det er jo bad. Er det avsperret? Jeg tror ikke det er veldig lurt å være elektrisk i vann. Fordi elektrisitet, det blir faktisk ledet av vann. Ja. Nei! Nei! Skal jeg vise deg Martiniusen min? Lag en personlig bursdagsvang til meg, please. Gratulerer med dagen. Kan du ha med seg fra The Big Bang Theory? 3 spørsmålstegn. Hei, Sheldon. Hvordan har du det? Hei. Leonard, du sitter på min plass. Ok. Basinga. Gary! Penny! Hei, sånn. Sjelden. Det er vel deg, for det er du som sier det. Ja, det er typisk meg. Kan dere ta water-condom-challenge, så har du kjæreste? Nei. Og derfor har han heller ikke noen kondommer. Oh, det er veldig trist. Ja, jeg har ikke noen kjæreste heller. Noen
tips til å være YouTuber? Jeg vil ikke si at jeg er akkurat en YouTuber. Ha 1 million subscribers, og så må du ha mange views. Si din dypeste hemmelighet. Det er en gang så døgnet jeg uten at mamma og pappa visste det. Og så sa de dagen etterpå, ja, har du sovet godt? Og jeg bare, ja. Jævlig rått, ass! In the arms of the end. Det måtte jo jeg, det sa jeg til kompisen. Da er du med på UKM i år. Jeg skal være med som med sang og turn, men jeg bor i Vestfold da. Skal du være med på UKM i år? Jeg skal være med sang og turn, men jeg bor i Vestfold da. Skal du være med på UKM i år? Jeg skal være med sang og turn, men jeg skal være i Vestfold da. Hvem skulle på Vestfold igjen? Jeg vet ikke. Jeg skal melde meg på UKM i år, ja. Sall det. Du er sånn PewDiePie, bare kullere og mye mindre bannereng enn PewDiePie. F***, det er f***ing jævla f***ing k***. Tusen takk. Kul skrives med en L, folkens. Det er 2016, følg med. Ja. Lola Q sier, jeg er drømmedama di. Unnskyld meg, jeg sa drømmedama, ikke drømmeku. Mø. Ville du helst vært single hele livet, eller miste begge armene dine? Hva er forskjellen? Du får fortsatt ingen klemmer. Dub Donald Trump. Du er elektrisk. Du er elektrisk. Drisk. Sveisen min går opp når jeg tenker på deg. Jeg tror du snart må gjøre som i tradisjonens navn av YouTube. And draw my life. Han er 15 år gammel da. Han skal tegne. Så jeg ble født da! Og så gikk jeg på skolen! Liker du å lage videoer, eller er deg kjedelig? Nei. Ballon buttons, blue crates. Hello guys. Mann er kjær. Ører. Hva er det? Er det soppe? Det er soppe. Bakuga! Bakuga, gå i spinn. Ha, helsikker. Fader. Vi mistet kroppen og armene. On the next episode of The Walking Leg. Tacos? Taco! Du, Markus. Jeg må fortelle deg noe. I'm all ears. Så håper jeg du ser, jeg ser deg. Vent, jeg kan ikke se deg. Skriv ting i kommentarene, gode ting. Det er kjekt. Skriv noen brukbare kommentarer. Og ikke ting jeg skal spise. Jeg liker ikke å spise ting. Jeg hater å spise ting, anoreksi. Ha det bra. Du ser helt fjern. Au, jeg får stoppe øyet mitt. Au. Ha det bra. Neste kommentar. Kan du spise mors flatbrød med tannkremost? Ja, selvfølgelig kan jeg det. Har jeg noe mors flatbrød da? Ja, selvfølgelig har jeg det. Har jeg noe tannkremost, ja? Ja, det hadde jeg. Ok, asj, dette blir ekkelt. Dette blir skikkelig ekkelt. Å nei, å nei. Bon appetit.